klimasøksmålet. Jeg håper at vi har både litt jussere og ikke-jussere her i salen, så det kan være litt oppklarende, men også kanskje bidra til litt spørsmål. Så ja, du kan jo egentlig bare få ta ordet selv og forklare oss hva som greia. Takk for introduksjonen. Jeg prøver med uten mikrofon også. Regner med det skal gå sånn høvelig greit. Titelen for det jeg skal snakke om altså satt opp som klimasøksmålet. Det korrekt, men det jo litt feil. Det korrekt fordi jeg skal si litt om det først. Og så skal jeg deretter si litt om hva slags andre type juridiske virkemidler man kan ta i bruk dersom man opptatt av klimaspørsmålet, og dersom man ønsker å gå en juridisk vei for å påvirke klimautviklingen. Grunnen til at jeg vil gjøre det sånn, det for det første at dette klimasøksmål som nå anlagt, det ruller og gjenger sin egen vei i kraft av de svært engasjerte og dyktige menneskene som stender bak det søksmålet. Skal man oppnå noe mer som engasjert klimastudent, så det kanskje først og fremst i form av andre type søksmål, eller andre type initiativ, enn det som allerede i gang å rulle, at man kan bidra med noe. Og så for det andre det jo sånn at dette klimasøksmålet, det svært viktig, men når det gjelder de rent juridisk faglige spørsmålene som til nå har vært oppe, så har de egentlig vært ganske enkle. Og det jeg nå sier, bekrefter egentlig det Pål Lorentzen var innom i sin tale i stad. En del politikere eller ikke en del politikere, en del aktører i samfunnsdebatten har kritisert, eller i hvert fall kommentert dette klimasøksmålet som politisk bruk av domstolene og så videre. Det en fullstendig misforstått kritikk. Det klimasøksmålet som nå tatt opp av Foreningen Greenpeace Norden og av Natur og Ungdom, og som tatt ut for Oslo tingrett, det juridisk sett et helt vanlig søksmål om gyldigheten av ett eller et par norske forvaltningsvedtak. Og som Lorentzen helt korrekt påpekte, så det en flere hundre år lang tradisjon i Norge for at domstolen kan overprøve gyldigheten av et hvilket som helst norsk forvaltningsvedtak. Så det riktig nok sånn at noen må trekke dette vedtaket til domstolene og så videre. Det så, men når dette først kommer for domstolen, så vil domstolen normalt kunne overprøve gyldigheten av et sånt vedtak, selv om den som trekker dette til domstolen kanskje også har noen politiske motivasjoner bak søksmålet. Det å være politisk motivert ikke noe som utelukker noen fra å gå til et søksmål. Sånn har det aldri vært, og sånn kommer det forhåpentligvis heller aldri til å bli. Dette søksmålet, det dreier seg altså konkret om gyldigheten av et par utvinningstillatelser som ble gitt av staten like før sommeren 2016. Og det gyldigheten av de konkrete vedtakene som angrepet av saksøkerne i den konkrete saken. Så grunnlagene for det, dels at dette har vært for dårlig utredet, og dels at vedtakene vil være i strid med Grunnloven paragraf 112, som den såkalte miljøbestemmelsen i Grunnloven. Og alt dette det helt kurant å trekke inn for domstolen. Det jeg sier nå betyr ikke at domstolen nødvendigvis kommer til å gi saksøkerne medhold. Det et atskillig vanskeligere spørsmål som vi får diskutere om et års tid, eller noe sånt, halvt års tid kanskje. Men det at dette trekkes for domstolen, og det at domstolen velger å ta dette inn til behandling i domstolen, det helt ordinært, og det ville vært et direkte rettsstridig dersom domstolen gjorde noe annet. Og grunnen til at dette foreløpig såpass enkelt juridisk sett, det nettopp at man har nøyd seg med å angripe gyldigheten av disse vedtakene. Og så lenge man gjør det,
så man trygt innenfor det man kan trekke inn for norske domstoler. Ok, det var det jeg vil si om det søksmålet som nå stender for domstolen. La meg bruke noen minutter på å skissere noen ganske annerledes former for søksmål som man kan prøve seg på dersom man ønsker å bruke domstolene for å påvirke klimaspørsmålet eller å trekke inn andre former for klimarelaterte søksmål for domstolen. Her vil det kunne være flere forskjellige typer søksmål som kan trekkes inn. Og en type søksmål, det vil være såkalte erstatningssøksmål. Alle jusstudenter er vel kjent med hva dette er for noe. Resten av forsamlingen er det kanskje ikke. Et erstatningssøksmål er for en gangs skyld i jussen akkurat det høres ut som, nemlig at man gjenger til søksmål der man krever erstatning fra noen. Og så er poenget at denne typen helt ordinære erstatningssøksmål kan faktisk få en ganske viktig rolle dersom dette instrumentet brukes i klimasaken. Og det er ganske enkelt fordi hvis en del av de antagelsene som legges til grunn nå om hvordan klima vil utvikle seg i de neste 10 årene, så vil det muligens kunne oppstå en hel masse nye typer erstatningssaker som til nå har vært ukjent. For eksempel hvis man får en havstigning som er stor nok til at store deler av Bergen sentrum blir stående under vann. Ja, kan da de som eier de forskjellige husene der, som kanskje har kjøpt i løpet av de siste par årene eller noe sånt, kan de kreve erstatning fra noen? Ja, det kan kanskje tenkes, og det kan være vel så interessant dersom man for eksempel har kjøpt en bolig på et eller annet sted der en kommune i løpet av de siste årene har tillatt nybygging. Dersom kommunen har gjort noe sånt i strid med de antagelsene man har for havstigen, og ikke tatt det i betraktning når man har gitt byggetillatelsen, så kan det tenkes at den som har bygd, og den som har kjøpt, eller forsikringsselskapene, deretter gjenger på kommunen og krever erstatning. Man kan jo tenke seg at staten blir saksøkt ut ifra lignende betraktninger i noen tilfeller. Og så er poenget her da selvsagt at hvis dette gjøres i en mer samlet regi, at de ulike saksøkerne samler seg i ulike grupperinger, egentlig samlet søksmål, noe det er full adgang til å gjøre etter norsk rett, så vil saksøkerne kraftig redusere sine kostnader med å gå til domstolen, og man vil også kunne få atskillig større og mer inngripende erstatningssanksjoner enn det man ellers ville ha fått. Hvis man skal begrunne denne her typen søksmål som en form for klimapolitisk verktøy, så vil det langt på vei være gjennom å anvende økonomiske modeller for å forklare det hele. Man vil da si som så at gjennom stadig vekk å saksøke de som tillater denne typen bygginger, så vil man legge såpass store insentiver på fremtidige utbygginger at man vil få færre av disse. Og da vil man som i forlengelsen av det igjen få en stadig sterkere underbygging av hva slags negative følger, også i økonomisk forstand, klimaproblemene vil ha. Dette vil, dersom det gjøres, påvirke insentivstrukturene i mange forskjellige markeder, og man vil kunne kjøre mye av denne rasjonaliteten også overfor en god del private aktører, store private aktører. En annen type søksmål man kan ta ut enda flere av, det er den typen ugyldighetssøksmål som nå er tatt ut av Greenpeace og Natur og Ungdom. Den typen ugyldighetssøksmål kan man tenke seg svært mange flere av. Aller helst burde det kanskje gå nærmest automatikk i at når det gis tillatelse til nye oljeutvinninger, prøveboringer eller lignende, så burde de prøves for domstolen av noen. Dette vil selvsagt kunne være et økonomisk problem for de som eventuelt skal ta den byrden, men det vil være en stor fordel å få prøvd den juridiske holdbarheten av disse vedtakene. Og nok en gang,
Gjør man dette konsekvent, så vil risikoen for søksmål være noe politiske myndigheter regner inn når de eventuelt velger å gi denne typen oljeutvinningstillatelse. Så også her vil søksmålsadgangen, bruken av domstolene, dersom den brukes aktivt, kunne påvirke politiske myndigheter indirekte. Dette er for så vidt en politisk bruk av domstolene, men det er en helt ordinær politisk bruk av domstolene, og det vanlige systemet vi har i norsk rett om at man kan få prøvd gyldigheten av forvaltningsvedtak, er langt ifra til hinder for at man bruker det instituttet for å fremme politiske formål. Så er det jeg klarer ikke jeg å dy meg for å ta opp et veldig interessant juridisk spørsmål her til slutt. Langt ifra det praktisk viktigste, sånn som det stort sett ikke er når vi jurister kommer til det interessante, men det er et såpass spennende spørsmål at det kanskje kan vekke interessen til noen av jusstudentene i salen i det minste. Dette klimasøksmålet dreier seg om gyldigheten av et enkelt vedtak. Og det betyr at hver gang man da eventuelt vinner fram, så får man bare dom for at det vedtaket er ugyldig. Neste gang man er i domstolen får man kun dom om det neste vedtaket, og så videre og så videre. Det betyr at skal man få noe som virkelig monner der, så må man ta ut ganske mange søksmål etter hvert. Og spørsmålet er da, kan man åpne opp for i norsk rett at man gjenger et steg videre her og aksepterer mer abstrakte søksmål? Altså kunne man tenkt seg at Greenpeace for eksempel, eller Students Concerned, eller en annen forening, gikk til domstolene og rett og slett krevde dom for at den norske staten har gjort for lite for å redusere klimaproblemene på kloden. Et sånt søksmål har vært anlagt i Nederland for 1 eller 2 år siden, og søksmålet ble fremmet til behandling, og man vant også et stykke på vei fram med det søksmålet. I norsk rett er det ingen tradisjon for å fremme